Herre, jeg er kommet inn i denne din hellige menighet for å høre hva du, Gud Fader, min skaper, du, Herre Jesus, min frelser, du, Hellige Ånd, min trøster i liv og død, vil tale til meg. Herre, lat nå opp mitt hjerte ved din Hellige Ånd, så jeg av ditt ord må lære å sørge over mine synder, og tro i liv og død på Jesus, og forbedre meg hver dag i et hellig liv og levned. Det hører og bønnhører du ved Jesus Kristus. Amen. Da skal jeg få lov til å ønske dere alle hjertelig velkomne til gudstjenesten her på Karmel. Spesielt velkommen til dere som er kommet hit på huset, og velkommen også til dere som følger med oss på andre måter på internett og på TV. I Faderens og Sønnens og den hellige hånds navn. Slik lyder de ti Guds bud. Du skal ikke ha andre guder enn meg, sier Herren. Du skal ikke misbruke Guds navn. Du skal holde hviledagen hellig. Du skal hedre din far og din mor. Du skal ikke slå ihjel. Du skal ikke bryte ekteskapet. Du skal ikke stjele. Du skal ikke lyve, og du skal ikke begjære din nestes hus, eller begjære din nestes hustru, eller noe annet som hører din neste til. I en sum så betyr dette, du skal elske Gud over alle ting, og din neste som deg selv. La oss bøye oss for Gud og bekjenne våre synder. Hellige Gud, himmelske Far, se nåde til meg, arme, syndige menneske, som har krenket deg med tanker, ord og gjerninger, og kjenner den onde lyst i mitt hjerte. For Jesu Kristi skyld, ha langmodighet med meg, tilgi meg alle mine synder, og gi meg å frykte og elske deg alene. Amen. Ære være Gud i det høyeste. Amen.
La oss alle be. Herre Gud, himmelske Far, du har gitt oss din Sønn, for at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Send oss din Hellige Ånd med lys og klarhet i våre hjerter, så vi kan eie denne tro og bli evig salige ved din Sønn Jesus Kristus, vår Herre, som med deg og den Hellige Ånd lever og råder fra evighet og til evighet. La oss høre Herrens ord. Det står skrevet i 4. Mosebok i det 21. kapitlet, og vi skal lese fra det 4. verset. Så brøt de opp fra fjellet Hor og tok veien mot Sivsjøen, for de ville gå utenom Edomlandet. Men underveis ble folket utålmodig og talte mot Gud og mot Moses. Hvorfor førte dere oss ut av Egypt, når vi må dø her i ødemarken? Her er jo hverken brød eller vann, og vi er inderlig lei av denne elendige maten. Da sendte Herren giftslanger inn blant folket. De bet israelittene, og mange av dem døde. Folket kom da til Moses og sa, «Vi syndet da vi talte mot Herren og mot deg. Be nå til Herren at han må ta slangene bort fra oss.» Og Moses gikk i forbønn for folket. Da sa Herren til ham, «Lag deg en slange og sett den på en stang. Vær den som blir bitt skal berge livet når han ser opp på den.» Moses laget en kobberslange og satte den på en stang. Og det gikk slik at når en mann ble bitt av en slange, berget han livet ved å se på kobberslangen. Slik lyder Herrens ord. Amen. Det står skrevet i apostelgjerningene i det 10. kapitlet, og vi skal lese fra vers 42. Og Jesus bød at vi skulle forkynne for folket og vitne at han er den som Gud har satt til dommer over levende og døde. Om ham vitner alle profetene, og sier at alle som tror på ham skal få tilgivelse for syndene ved hans navn. Mens Peter fremdeles talte, kom den Hellige Ånd over alle som hørte ordet. De troende jøder som var kommet dit sammen med Peter, var forferdet over at den Hellige Ånds gave ble utøst også over hedningene, for de hørte dem tale i tunger og prise Gud. Da sa Peter, «Disse har fått den Hellige Ånd, like så vel som oss. Kan noen da nekte dem vannet og hindre dem dåp?» Så bød han at de skulle døpes i Jesu Kristi navn.
La oss forsake djevelen og bekjenne vår hellige tro. Jeg forsaker djevelen og alle hans gjerninger og alt hans vesen. Jeg tror på Gud Fader, den allmektige himmelens og jordens skaper. Jeg tror på Jesus Kristus, Guds enbårne sønn, vår Herre, som ble unnfanget ved den hellige ånd, født av jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfestet, død og begravet, for ned til dødsriket, sto opp fra de døde tredje dag, for opp til himmelen, sitter ved Guds, den allmektige Faders høyre hånd, skal derfra komme igjen for å dømme levende og døde. Jeg tror på den hellige ånd, en hellig alminnelig kirke, de hellige samfunn, syndenes forlatelse, legemets oppstandelse og det evige liv. Amen. Dagens hellige evangelium står skrevet hos evangelisten Johannes i det tredje kapitlet, og vi skal lese fra det 16. verset. For så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin sønn den enbårne, for at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Gud sendte ikke sin sønn til verden for å dømme verden, men for at verden skulle bli frelst ved ham. Den som tror på ham, blir ikke dømt. Den som ikke tror, er allerede dømt, fordi han ikke har trodd på Guds enbårne sønns navn. Og dette er dommen, at lyset er kommet til verden, og menneskene elsket mørket høyere enn lyset, fordi deres gjerninger var onde. For den som gjør det onde, hater lyset, og vil ikke komme til lyset, for at hans gjerninger ikke skal bli avslørt. Men den som følger sannheten, kommer til lyset, for at det skal bli klart at hans gjerninger er gjort i Gud. Hellige Far, helliger du oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen. Rett og rettferdighet, det er alltid viktig. Skal for eksempel et voldsoffer få sin rett, så må det være samsvar mellom forbrytelse og straff. Alt annet vil være urettferdig. Hvis for eksempel en tyv stjeler 100 000 kroner ifra deg, og domstolen så dømmer tyven til å betale bare 100 kroner i erstatning, ja, da er ikke det rett og rettferdig. I et slikt samfunn vil kriminalitet blomstre, for der belønnes jo rett og slett kriminalitet. Øye for øye og tann for tann, står det i 3. Mosebok i det 24. kapittelet.
Her er prinsippet at akkurat den samme skaden som noen har påført andre, skal bli påført den som har gjort det. Like for like, altså. Dette betyr også at hvis noen slår et annet menneske ihjel, så må han selv bøte med livet. Han må dø. Liv for liv. Her er det altså liv for liv-prinsippet som gjelder. Dette er uhyggelig, men utvilsomt rettferdig. Og det er det, selv om hele verden skulle måtte bli både blind og tannløs av det, er det en som skal ha sagt. Ja, enda om hele verden må dø av det, så er det slik. Og må det være slik. Det må være slik, fordi syndens lønn er døden. Det ikke bare må være slik, men det er faktisk slik. For vi har nemlig alle synder. Vi har alle gjort det som er minst like galt og alvorlig som å myrde et menneske. Vi har satt oss opp imot den levende og hellige Gud, og endog spotta hans hellige navn. Der er ingen tvil om at liv for liv-prinsippet er rett og rettferdig. For her er det i det minste samsvar mellom straff og forbrytelse. Her må forbryteren lide samme skjebne som sitt offer. Her blir akkurat den samme skade som forbryteren har påført andre, påført han selv. Forbryteren blir med andre ord utsatt for det samme som han selv har utsatt offeret sitt for. Har han stjålet 100 000 kroner, så slipper han selvsagt ikke unna med mindre enn 100 000 kroner. Straffen tilsvarer forbrytelsen. Det er rett og rettferdig. Det er rettferdighet, enten vi liker det eller ikke. Gud er god. Derfor straffer han det onde og belønner det gode. Den derimot som ikke straffer det vonde, men som bare ser gjennom fingrene med ondskap, han er egentlig ond. Og det er han, selv om han selv og mange med han synes at slike mennesker er helt topp, og at de både er moderne, gode og snille. For saken er den at snillisme og toleranse lett kan bli en alvorlig forbrytelse. Altså lett kan bli det stikk motsatte av det det gir seg ut for å være. Faktum er nemlig at toleranse for eksempel blir en forbrytelse så snart den tolererer, så snart den tåler ondskap. Tolerante og likegyldige mennesker har ned gjennom historiens løp vært årsak til langt mer lidelse og død enn det åpenbart hatefulle mennesker har vært. For nettopp snille og tolerante mennesker har så alt for ofte bare stått der og glodd på uretten. Og slik gjort all slags galskap og grusomhet mulig. Godhetens tanketomme ondskap, er det en som har kalt dette for. Godhetens tanketomme ondskap. Og Elie Wiesel, han har sagt det enda bedre. Det var ikke hatet som drepte mitt folk, men likegyldigheten.
Satan er ond. Derfor gjør han stikk motsatt av det den gode Gud gjør. Satan belønner nemlig det onde og straffer det gode. Det er ondskap, det. Gud derimot belønner det gode og straffer det onde. Det er godhet, det. Det store spørsmålet er hvordan vi mennesker skal få gjort godt igjen alt det vonde som vi har forårsaket her i denne verden. Hvordan skal vi få betalt vår skyld? Og hvordan skal vi få sona all vår synd? Hvordan skal vi kunne oppfylle all rettferdighet, det vil si Guds rettferdighetskrav til oss, uten å måtte dø, uten å gå evig fortapt? Det er det store spørsmålet alle fornuftige mennesker burde prøve å finne et godt svar på før de dør. Dagens gode budskap er at Gud har gjort noe nettopp med dette. Det fortelles at keiser Konstantin hadde et syn før et av sine store slag. Det han fikk se var et kors på himmelen. Og en stemme som sa til han: «Ved dette skal du seire.» Siden fortalte keiseren dette til biskopen og kirkehistorikeren Eusebius. Og Eusebius, han kan også fortelle at Jesus Kristus også viste seg for keiseren natta etterpå. Og at Jesus Kristus står bak keiseren, bruker korsets tegn på fana si og på skjoldet til soldatene. For ved dette tegnet skal du seire. Ifølge skriftens lære så er Kristi kors det store sentrum. Kors er en dyp hemmelighet, og samtidig så er det en herlig åpenbaring. En sammenligning av apostlene før og etter pinsedag viser en nesten helt utrolig forandring med dem. De ble helt forandret. Og denne forandringen kommer klarest fram i deres forhold nettopp til korset. Før pinse så betydde korset det store nederlaget. Etter pinse så talte de om korset på en måte som tydelig viser at de nå har fått en helt annen innsikt og forståelse av det. Endelig hadde de sett og innsett at sannhetssak, som oftest i denne syndige verden, seier i nederlag, og at korsets tegn derfor ikke nødvendigvis betyr det store nederlaget, men tvertom betyr den store og den endelige seier. Siden den gang, etter å ha fått sett det på denne måten, så har alltid seierssangen, sangen om korset, runga ifra de troendes forsamling. Og ingen makt og myndighet har kunnet stoppe Kristi hærmenn.
For med blikket fast festet på dette tegnet på korset, på troens opphavsmann og fullender, er troen og den som tror alltid uovervinnelig. For da er det egentlig ingen grunn til å være redd. For ved dette tegnet vil du alltid seire. Ja, om du enn dør, skal du da leve? For det er liv i å se på det Golgata kors. Hjemme på Jørpeland bedehuset så henger det et svært maleri fremme på veggen. Dette bildet festet seg på netthinnen min allerede da jeg var en liten gutt. Og godt var det. For dette bildet sier mer enn 1000 ord. Dette bildet er som den lille Bibelen, Johannes 3,16. Det sammenfatter i en sum det aller viktigste i hele Guds ord. For her står vi bokstavlig talt ansikt til ansikt med Guds ufattelige kjærlighet til oss fortapte mennesker. For det aller første vi ser på dette store bildet er Jesus Kristus hengende der fastspikret til korset. Og døperen Johannes som står der og peker på den korsfestede og roper ut: «Se der Guds lam som bærer verdens synd.» Johannes døperen sine berømte ord om Jesus som Guds lam er simpelthen helt enestående. Men de er også skrekkinngytende. For vi drar kjensel på noe lignende i det gamle testamentet. Og det første vi vel da kanskje tenker på er nok den dramatiske, for ikke å si umenneskelige historien om Abraham som offrer sin sønn Isak på Moriafjellet. Abraham offrer der sin eneste og sin umistelige sønn. Han som all framtid og alt håp er knyttet til. Isak ligger allerede der klar på offeralteret. Og Abraham står klar der med kniven for å skjære strupen over på guttungen sin. Men så i siste liten, så får han et lam til offer, står det i 1. Mosebok 22. Dette bildet viser oss for det første en far som tyr til det uhyrligste og det ultimate offer å offre sin aller kjæreste eneste sønn. For det andre så viser dette forbildet et lam som må li en stedfortredende død i stedet for sønnen. Lammet måtte dø for at Isak skulle få leve og slippe fri. Men da Gud på Golgata offret sin sønn, da slapp han ikke fri.
Det gjorde derimot vi. Det er den store forskjellen på det som skjedde på Moria og det som skjedde på Golgata. For slik har Gud elsket verden. Ja, faktisk så høyt at han ga sin sønn den enbårne, for at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Jesus var i sannhet Guds sønn, men han er også Guds lam. Guds offerlam, som ikke slapp fri for vår skyld. For vi for alle vil som sauer, vi vendte oss hver sin vei. Men skylden som vi hadde, lot Herren ramme ham. Like et lam ble han ført bort for å slaktes. Vi trodde han var blitt rammet, slått av Gud og plaget. Men han ble såret for våre overtredelser og knust for våre misgjerninger. Straffen ble lagt på ham for at vi skulle få fred. Fred med Gud. Og ved hans sår har vi fått legedom. For en jøde, ja, for et hvilket som helst annet fornuftig menneske, er det en umulighet å kunne forestille seg at den evige Gud skal kunne dø. At han skal kunne slaktes og ofres. Paulus kommenterer dette problemet i 1. Korinter 1,18. Han sier det slik: ordet om korset er dårskap for dem som går fortapt, men for oss som blir frelst, er det Guds kraft. Er det Guds kraft til frelse? Ja, ordet om korset er i sannhet kraften fra det høye. Jesu forsoning, den er ikke så lett å fatte og begripe. Som så mye annet i kristendommen, så er det umulig å fatte det bare med hjernen. Det må også oppleves med hjertet. Og vi forstår først bitte litt av det når vi innser vår egen synd. Og forstår at den er alvorlig. Ja, faktisk så alvorlig at ingen av oss kan sone den selv. Innser du det? Ja, da kan du simpelthen ikke gjøre noe annet enn det den blinde, den evige Jeriko, en gang gjorde. Han ropte til Herren Jesus, slik som vi også gjør i hver eneste gudstjeneste her. Han ropte: Kyrie eleison! Herre, miskunn deg over meg. Så helt til slutt, nok en liten tur tilbake igjen til mitt barndoms bedehus og det store maleriet på veggen der. Langt i bakgrunnen i bildet, langt borte, kan vi se en kobberslange som er løftet opp på en høy stang, et slags kors i det fjerne. Og her er det Moses som står og peker, ikke Johannes.
Og hvorfor peker Moses på denne kobberslangen? Hvorfor gjorde han det? Den må jo ha vært helt ufarlig, ettersom den bare var en kobberslange. Den kunne neppe ta liv, og slettes ikke redde liv, skulle han tro, en kobberslange. Men i Johannes, i det tredje kapitlet, i de to versene før der vi leste prekenteksten vår i dag, så står det: likesom Moses løftet opp slangen i ørkenen, slik skal også menneskesønnen løftes opp, for at hver den som tror på ham, skal ha evig liv. På samme måte som jødene i sin tid ble bitt av dødelige slanger, så er vi også alle blitt bitt av synd. Og den er så dødelig at vi kommer til å dø av den om vi ikke får motgift. Og eneste redningen nå som den gang er å gjøre som Gud befaler. Løft blikket bort ifra deg selv og hen til den korsfestede Jesus Kristus. For der er løsningen på alle dine problemer. Det som skjedde der på korset var nemlig at han, at Jesus Kristus, Guds enbårne sønn, ble gjort til synd for oss, for at vi i ham skulle bli rettferdige for Gud. Tror du dette, så har du det. I det fjerne jeg skuer et underfullt syn som griper mitt hjerte med makt. For jeg skuer det gamle ærverdige kors, hvorpå synderets dødsdom ble lagt. Til det gamle ærverdige kors, til det mektige kors vil jeg fly, og på kne ved dets blodstengte fot søke nåde og frelse på ny. Se, se og lev. Ære være Faderen og Sønnen og Den hellige ånd, som var og er og blir en sann Gud fra evighet og til evighet. Amen. Oh.
Då ska vi vända oss till Gud i bön. Låt oss be. Herre, vår Gud och far, vi ber för din kyrka på jorden. Bevar henne vid ordet och sakramenten och la henne bära frukt för dig i kärlighet. Välsign vår menighet och hjälp oss alla att virka i troskap för ditt rike. Låt ditt ord ha framgång bland alla folkeslag. Ge kraft och mod till dem som blir förföljt för ditt namns skull. Kall de frafallna tillbaka till dopens nåde med omvändelse och tro för Jesu Kristi skull. Ge fred på jorden med frihet och rättfärd för alla. Förbarm dig över dem som lever i fattigdom och nöd. Lär oss att ta vare på ditt skapeverk och dela dina gaver rätt. Fräls vår kung och hans hus, vårt folk och fäderland och våra landsmän i det fjärna på havet. Välsign äktenskapet och ge oss att hålla fast vid det som eneste sanna ordning för samlivet mellan man och kvinna. Värn barn i mors liv mot våld och drap. Håll din värnande hånd över alla barn och unga. Kall våra konfirmanter till ett liv i försakelse, tro och tjänste. Följ hem och skola med din ånd. Ge visdom och rättsin till alla som har ansvar i samfunnet. Och lär oss arbeta till bästa för varandra. För Jesu Kristi skull. Vi ber för alla som kämpar mot vrang lära och död tro. La vittnesbördet lyda klart och rent till omvändelse och nytt liv. Ge den kyrka rättskraftna tjänare som både lärer väl och lever väl. Se nåde till ditt folk i Israel som du gav dina löfter i den gamla pakt. Kom till dem som söker dig och till alla som kämpar med tvil och anfäktelse. Tröst dig syke och sörgande. Vän är hos alla ensamma. Kom med det eviga livshopp till dem som strir med döden. Fri oss, kära Herre Gud, från en ond och brå död. Från uvär, pest, hunger och dyrtid. Från uppror och tvedrakt, från krig och blodsutgjudelse. Från den eviga död. Miskunn dig över alla människor. För Jesu Kristi skull. Herren vare med er. Lyft deras hjärter. Vi lyfter våra hjärter till Herren. Låt oss tacka Herren vår Gud. Det är värdigt och rätt. I sannhet värdig och rätt är det att vi alltid och alla städer tackar dig, helige Herre, allmäktige Far, evige Gud, med Jesus Kristus, vår Herre. Han som du sände till frälse för världen, för att vi vid hans död skulle få syndernes förlåtelse och vid hans uppståndelse vinna det evige liv. Därför lovsynger änglarna din härlighet och din menighet i himlen och på jorden, prisar ditt navn med samstämmig jubel. Med den vill också vi förena våra röster och tillbedande synge. Uppståndne Herre och frälser, vi lovar och prisar ditt helige namn, för att du gav dig själv för våra synder.
deg være ære for kjærligheten som er sterkere enn døden. Gi oss som kommer til ditt bord for å motta ditt legeme og blod, og ta del i dette hellige måltid med ydmyke og oppriktige hjerter. Foren oss med deg som grenene med vintreet. Lær oss å elske hverandre som du har elsket oss, og la oss en gang samles hos deg i ditt fullendte rike. Fader vår, du som er i himmelen, helget vorde ditt navn, komme ditt rike. Skje din vilje, som i himmelen, så og på jorden. Gi oss i dag vårt daglige brød. Forlat oss vår skyld, som vi òg forlater våre skyldnere. Led oss ikke inn i fristelse, men fri oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Vår Herre Jesus Kristus, i den natt da han ble forrådt, tok han et brød, takket brødet, gav disiplene og sa, «Ta dette og et det. Dette er mitt legeme som gis for dere. Gjør dette til minne om meg.» Likeså tok han kalken etter måltidet, takket, ga dem og sa, «Drikk alle av den. Denne kalk er den nye pakt i mitt blod som utøses for dere til syndenes forlatelse. Gjør dette så ofte som dere drikker det, til minne om meg.» Da Herrens bord dekker for Guds barn. Dette er Jesu legeme. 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 Jesu blod. Dette er Jesu blod. Dette er Jesu blod. Dette er Jesu blod. Det er Jesu blod. Den korsfestede og oppstandne Jesus Kristus har nå gitt deg sitt hellige legeme og sitt dyre blod, som han gav til soning for alle dine synder. Han styrker deg og holder deg opp i en sann tro til det evige liv. Fred være med dere. Amen. La oss takke og be. Vi takker deg, himmelske Far, for dine velsignede gaver. Vi ber deg at du ved disse gaver vil bevare oss i troen på deg, forene oss i din kjærlighet og stadfeste i oss håp om det evige liv, for din Sønns, Jesu Kristi, vår Herres skyld. Amen. La oss prise Herren. Halleluja, halleluja, halleluja. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.